Joakim, har du tenkt å rive ned huset? Få av det bråket. For 10.000. gang, Joakim. Videoen og TV-en skal ikke opp her. Men vi har det så gøy, pappa. Hvem vi? Kapten Sabeltann, Ruben og Pelle. Så snille, Joakim, du må holde opp med det der. Sabeltann og alt det er eventyr, ikke sant? Virkeligheten er det som er her, det som finnes her. Det vet jeg vel. Men vi har det gøy for det. Få alt på plass nå, så kommer du deg ut i sola. Jeg trenger det. Ja, og vi. Alle gode makter, vær så snill. Nøktaror! Pinky og Sunniva her. Livsfarlig. Jeg kan ikke bare ligge her og tulle. Jeg har ikke tid. Planken og hoppe i havet. Hva er det der? Poengsmotor. Hæ? Det hjelper deg å komme fram uten vind.
Hvem er du? Hvordan vet du hva jeg heter? Jeg heter Jørgen. Og jeg kom for å hjelpe deg. Og alle vet jo at du heter Ruben Røde. Du er berømt. Ja, så? Men mamma sier at du og de andre ikke finnes. Sier hun det? Det var merkelig. Jeg er på vei til det farligste stedet på de syv hav, Joakim. Jeg skal til det usynlige land. Sabeltans rike? Kan jeg bli med? Pinky og Sunniva er blitt kidnappet. Er du sikker på at de blir kidnappet? Langemann, den verste av kaptein Sabeltans menn, ble sett like i nærheten av Kjutavika, rett før Sunniva og Pinky forsvant. Og da sa tante Bassa, ja, kona mi altså, at jeg måtte komme meg av gårde til det usynlige land og redde dem. Og da svarte jeg, ja, selvfølgelig. Jeg er helt enig med tante Bassa. Hun må komme oss av sted med en gang. Men roret er jo ødelagt. Langt igjen? Nei. Bra. Har du hørt noen kjørere som er sjøsyke? Ja. Jeg synger en sang om livet ombord og seiler på bølgen den blå. Det finnes skatter i sør og i nord, og rikmenn jeg gjerne vil flå. Vi trekker korder, lader gevær, nå skal Ruben få se hvor liten han er. Har vi å dra, her er vi igjen, en sortkledd pirat og hans menn. Et rykte sprer seg rass som en brand. Nå kommer Sabeltan. Det finnes en øy som bare er vår, hvor vi venter til kysten er klar. Når vinden hyler og bølgene slår, da heiser vi seilet og drar. Vi jager lykken blindt og besatt. Det blir latter og skrål når vi finner en skatt. Har vi å dra, her er vi igjen, en sukkert pirat og hans menn. Et rykte sprer seg rass som en brand, nå kommer Sabeltan. Hver sjømann har lært seg å frykte mitt navn, på hvert eneste hav er jeg kjent. Når de tror at jeg kommer, går skuter i havn, og et varsel om fare blir sendt. En sjørøverstrøm er himmel og sjø, og en skute med skatter ombord. Vi drar med vinden, og kursen er stø, mot kyster vi plyndret i fjor.
tror vi har dratt. Men vi stiger oss frem når det mørkner mot natt. Ha vi å dra, her er vi igjen. En sortkledd pirat og hans menn. Et rykte sprer seg rass som en brann. Nå kommer Sabeltann. Ha vi å dra, her er vi igjen. En sortkledd pirat og hans menn. Et rykte sprer seg rass som en brann. Nå kommer Sabeltann. Det er noen som skyter. Sabeltanns borg. Selvfølgelig. Det er derfor vi er her. Der inne et sted sitter stakkars Pinky og Sunniva i kaptein Sabeltanns fangehull. Jeg skulle aldri dra det uten å si fra. Skjønner du ikke det, Pinky? Ruben og Bassa er sikkert helt frasse. Slutt med tullpratet, Sunniva. Vi hadde aldri fått lov til å dra til Shangri-La hvis vi hadde sagt ifra. Ja, men kanskje de tror vi har druknet, eller rømt, eller noe annet grusomt. Vi hadde ikke noe valg, og det vet du godt. Jeg er nødt til å hjelpe lillebroren min. Etter hva han skrev var han den grusomme magakan i helene. Det var et eller annet med en diamant. Det er klart vi må hjelpe Marco. Men hva kan vi gjøre med Maga Khan? Vi må finne på noe. Lurt. Jeg kjenner bare en mann i hele verden som ville våge å utfordre Maga Khan. Hvem da? En jeg seilte med for lenge siden. Ja, men kan vi ikke spørre han om hjelp? Har du hørt om noen som har fått hjelp av kaptein Sabeltann? Men hva skal vi gjøre da, Pinky?
Der fikk du den, Maga Khan! Haha! Der ser du. Jeg skyter bedre enn deg, selv baklengs med bind for øya. Hold opp og blanke din enøyre møkkafet! Det er best vi legger til land her og venter. Skrev han kunne ikke komme før midnatt. Det er noe jeg har tenkt på, Pinky. Er Maga Khan virkelig så ond som Marco vil ha det til? Ja. Men jeg er ikke redd for den ekle onde skrytepaven. Han og dronning Sirgi tror de kan skremme alle til å krype i støvet. Men da er det ikke med Pinky. Tør du dette her, da? Jeg kan ikke svikte Marco. Det ordner seg nok, skal du se. Heis alle seil på den sorte dame, for nå er det sjør over natt. Goliat! Du vet hva sørger for at ingen griske landkrabber kommer inn i min borg mens jeg er ute på tokt. Nei, nei, kapten. Aldri i livet. Hvis du ikke gjør jobben din, Goliat, skal min hevn bli grusom og nådeløs. Ai, ai, kapten! Hva er dette?
Hvor mange ganger har jeg sagt at det ikke skal være fingermerke på sablene når vi drar på tokt? Sablene skal skinne som glinsende sølv! Ai, ai, kapten! Ha! Som han før. Det får han ikke i noen av bøkene. Hæ? Planken og hoppe i havet. Stakkars Pinky og Sunniva. Vi må finne fangehullet med en gang. Langt der ute finnes den berømte magiske diamant. Diamanten fra Lama Rama skal åpne dørene til alle verdens skatter for kaptein Sabeltann. Sett kursen mot Shangri-La. Ai, ai, kapten! Det er på tide at vi plukker opp Pelle og Pysa. Thank you.
hule. Vi overrasker dem. Ikke min kapten Samtens bong, men Goliath oppdaget oss. Han fikk tak i oss. Han skulle akkurat til å med sabelen. Stakkars Ruben, han er helt alene. Men hjelp meg, pappa. Kom! Joakim, nå er det nok. Du må holde opp med deg, Joakim. Det er ikke på ordentlig. Det er jo bare Even. Joakim! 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 Jeg er her! Takk, Kopris. Men hvor ble det? Jeg måtte bare hjem en tur. Hjem? Hva er dette her for noe? En sabel. Ser du ikke det? Nå må vi finne Pikki og Sunniva. Er du sikker på det var i denne bukta vi skulle møte han, Pikki? Jeg tror det. Marco skrev han skulle komme til Shangri-La ved mørkets frembrudd. Marco! Marco! Jeg håper det ikke har skjedd da nå. Hvor
er helt sikkert der Pinky og Sunniva sitter sperret inne. Hvordan kom vi forbi vakten? Han har ikke sett det selv. Han har ikke trodd på det. Der står Goliat med gutten under sabelen. Og så, puff, så er guttungen borte. Akkurat som et spøkelse. Og Goliat, han var ikke mye høy i hatten da, gitt. Ikke det at jeg tror på spøkelse, men hvor ble det av gutten da? Ingen normale guttunger oppfører seg på den måten. Hva er det? Jeg er her. Jeg er kommet til deg. Jeg er her. Hva skal vi gjøre? Nei, jeg kan ikke se noe sted, Pinky. Han står antageligvis og venter i en annen bukt. Skynd deg nå, Sunniva. Vi må finne han. Pinky! Pinky! Vi må inn. Ja, men det er jo ikke her. Vi må inn for å lete etter spor. Jeg skal prøve. Seil i all slags vær. Når
Men langt der ute kan ingen seile trygt. Selv en onde Maga Khan burde skjelve av frykt. Kongen på havet, hvem er han? En sort og sint og farlig mann. På hav og i havn viskes hans navn. Kapten Sabeltann. På alle hav hører jeg til. Mitt ord er lov. Jeg gjør som jeg vil. Jeg er havets hersker fra øst til vest. I Sabeltanns rike er Sabeltann best. Kongen på havet, her er han. En sort og sint og farlig mann. På hav og i havn viskes min. Er du virkelig kaptein Sabeltann? Du har akkurat nå den store glede å hilse på selveste kaptein Sabeltann. Den verste sjørøveren på de sju hav. Jeg er veldig glad for at du kunne komme. Ja, jeg mener for å se deg, Sabeltann. Kaptein Sabeltann har andre ting å gjøre enn å stå her og skravle med deg. Ja, men du trenger jo hjelp. Vi er kommet hit for å plukke opp Pelle og Pysa. Ikke for å høre om dine små problemer. Hvor blir da de to akterut seg til landkrabbene? De vet at kaptein Sabeltann hater å vente. Jeg tror du må vente lenge på Pelle og Pysa. Hva er det den vesle tangkvasten prøver å fortelle oss? Hva vet du om Pelle og Pysa? Jeg vet det at, i hvert fall tror jeg at Pelle og Pysa tatt til fange av den mektige Maga Khan. Maga Khan! Den sleipe slangen vil aldri våge å krumme et hår på hodet til noen av kaptein Sabeltanns menn. Hvorfor skulle Maga Khan ta en slik sjanse? Jo, fordi han visste han ville få enda mer styrke og makt når han fikk med seg den magiske diamanten. Snakker du om den magiske diamanten fra Lama Rama? Den som kaptein Sabeltann har vært på jakt etter i årevis? Ja. Få opp fort da, da! Jeg gjør så godt jeg kan! Finne Pinky og Sunniva. Ikke tull, Ruben. Du er jo mer glad i gull enn kaptein Sabeltann, jo. Det kommer noen. Men kan jeg ikke bare... Maga Khan! Jeg kommer, min dronning! Sirikit! Dagmar! Dagmar!
la kaptein Sabeltann vinne. La kaptein Sabeltann vinne. Jeg overgir meg, kaptein Sabeltann. Nå. Det er sprø. Vet du det? Hvorfor kom vi hit egentlig? For å finne gull? Hæ? Og tenk om kapten Sabeltann hadde sett deg når du lekte deg i gullet hans. Først hadde han ledd seg skakk. Og så er det blitt andre boller. Holt! Den veien! Jeg er så redd for å bli våt, kaptein Sabeltann. La oss få gå. Vær så snill. Vær så snill. Nå er det jammen på tide at de vasker dem. Selv rotter har gått av et bad, herre Magakan. Dette kommer til å bli litt av et magaplass. Til å bli i jungelen fra nå av. Så slipper du å møte kaptein Sabeltann igjen. Du er virkelig kongen på havet. Jeg vil at du skal ta vare på denne her fra nå av, kaptein Sabeltann. Jeg trodde du ville utfordre meg til duell. For å få beholde denne magiske diamanten. Nei takk. Jeg hadde nok problemer allerede med å forsvare meg mot alle som ønsker å eie den. Hiv ohoi! God seilas, kaptein Sabeltann! Hiv ohoi! Landkrabber! Til det usynlige land, Langemann. Den magiske diamant skal på plass i kaptein Sabeltanns skattkammer. Jeg synes det var så mye fint i skattkammeret. Det skjønner du vel. Jeg liker pene ting. Gullfeber kalles det. Du har rett. Det viktigste av alt er å finne Pinky og Sunniva. Vi skal finne dem. Vi må bare ikke gjøre det. Vet du? Jeg tror du har kurert meg allerede. Kurert hva for noe? Gullfeberen vel? Det er jeg ikke så sikker på. Stopp! Idiota! Du! Løp opp trappa og sjekk at alt er i orden i kaptein Sabeltanns tårnrom. Og du! Sjekk det andre tårnet!
Dette er katastrof. Kapten Sabeltann han kommer til. Jeg tør ikke tenke på det engang. Langemann! La den sorte dame skinne! Ai, ai, kapten! La Saber! Kapten Sabeltann forlanger at skuta skal skinne før vi ankommer det usynlige land! Det er et slit å skure en dørk med vann i knea og tenna på tørk. Vi kryper og krabber, løper og labber med koster og kluter og bøtter og spann. Skuta skal skinne, sa Sabeltann. Nå se og jobb her da! Himmel og hav, så langt vi kan se, syng alle i kor. Vi drar hvor vi vil, og vi trives med det, syng for livet ombord. For vokste dovendyr! Det er et ork å ro mot en strand, og gli på steiner og suppe i sand. Sliter og slaver, maser og kaver, og håper på skatter så lenge vi kan. Skuta skal fylles, sa Sabeltann. Himmel og hav, så langt vi kan se, syng alle i kor. Vi drar hvor vi vil, og vi trives med det. Langemann! Hei, hei, kapten. Nå skal du få se. Min stolte skute fylles opp av gull og edelstener. Skjenk meg grusomme Gabriels gullanker. Jeg befaler, gi meg grusomme Gabriels gullanker. Vær så snill. Gi meg grusomme Gabriels gullanker. Alt i orden i kapten Sabeltanns tårnrom. Samme her. De kan jo ikke bare forsvinne i løse lufta. Vi må leite i tunnelen en gang til. Den veien! Kapten Sabeltanns tårnrom. Der må det være. Kom igjen! Pinky og Sunniva er jo ikke her heller.
det er bare at kaptein Sabeltann er nå. Han er den eneste som kan gi svar på hvor Pinky og Sunniva er. Så spør han da vel. Hva? Kaptein Sabeltann kommer der nede. Jeg har jo ikke engang sabelen min. De tok den fra meg i fangehullet. Slapp av! Dette var en meget hyggelig overraskelse. Har de virkelig våget dem ut på reise uten tante Bassa? Velkommen, Joakim. Det er en stund siden sist. Jeg synes du ligner på en av kaptein Sabeltanns menn. Se på denne akterutseilte landkrabber. Endelig er den magiske diamanten min. Jeg bryr meg ikke om all verdens gull, diamanter og glitter. Det var en overraskende nyhet. Jeg vil sette pris på å få vite hvorfor de våger dem inn i kaptein Sabeltanns borg, herr Ruben. Ikke prøv å late som du ikke vet det. Hvor har du gjemt dem, kaptein Sabeltann? De har gjort en stor feil, herr Ruben. De skulle aldri ha kommet hit. Kaptein Sabeltann, hva skjer? Ditt udyr! Hvor har du gjort av Pinky og Sunniva? Pinky og Sunniva? Ja! Ser man det, herr Ruben? De burde ha lært at de aldri kan overvinne kaptein Sabeltann. Kanskje det? Men først skal du fortelle meg hvor du har gjort av Pinky og Sunniva. Ellers så kaster jeg denne på havet. Pinky og Sunniva? Hvor har du sperret dem inne? På skuta? Ingen landkrabber slipper ombord på den sorte der. Ikke prøv deg. Jeg vil ha Pinky og Sunniva hit øyeblikkelig. Hvordan havner vi her? Hvor har dere vært? Vi skulle ha sagt ifra, men vi måtte hjelpe Marco. Har dere ikke vært bortført? Ta våpnene fra dem. Aye, aye, kapten. Endelig er du blitt magisk igjen. Gi meg grusomme Gabriels
gullanker øyeblikkelig. Gi meg grusomme Gabriels gullanker nå, med en gang! Ja, kom inn! Vær så snill! Gi meg grusomme Gabriels gullanker! At... Hva er det du prøver å si? Kanskje... Hva er det du prøver å si? At kanskje diamanten bare oppfyller gode ønsker. Gode ønsker? Prøver du å si at hvis jeg for eksempel ønsker at dere kommer dere ut av denne knipa? Ikke bare stå der! Vi må få tak i dem! Kom! Pinky, kom! La oss få båten på vannet! Fort! Vi må jo kunne ro! Kom igjen! Kom igjen, Pusa! Ja, Pelle! Vi kommer oss jo ikke noe sted uten årer! Kom igjen! Gjensyn, kaptein Sabeltan! Det kan bli før de aner, herr Ruben! Du, Ruben, er du veldig sint for at ikke vi sa ifra? Hadde dere sagt ifra, så hadde aldri jeg møtt Joakim. Du kan bli med til Kjuttavika. Så kan du få se på grusomme Gabriels anker og hilse på tante Bassa. Neste gang. Jeg må hjem. Du, Joakim. Nå som jeg har fått ødelagt ror og... Den greia der, den kunne jeg virkelig ha god bruk for. Jeg tror ikke mamma og pappa ville like det. Jeg kan kjøpe den, selvfølgelig.
Hva er det du har holdt på med? Det vil ikke tro du uansett. Hva har du gjort med motoren da, Joakim? Har du ramlet av, eller? Jeg har solgt den. Har du solgt den? Ikke tull da, Joakim. Det er sant. Jeg fikk penger for det også. Diamanten er magisk!